Ja, og vi skal kose oss her i kjøkkenet med Wenche, for her lukter det godt allerede. Alexander Rybak, Elisabeth Andresen, velkommen. Takk. Jeg skal hjelpe Wenche i dag, men det vi har gjort er at vi har fulgt ditt bakønske, Alexander Rybak, og du har valgt hva? Berlinerboller. Hvorfor det? Fordi det er det mest avanserte jeg vet. Og i dag, Alexander, så gjør jeg absolutt noe jeg ikke kan. For dette her er jeg ikke veldig flink til. Så nå har jeg fått en liten utfordring. Men jeg kan ikke se for meg at du, Alexander, står hjemme på Aker Brygge og lager berlinerboller. Eller gjør du det? Nei, men da er God morgen Norge hjelper deg, ikke sant? Men det er der jeg kommer inn også. Ja, for du er god. Nei. Men derfor er jeg, for jeg vil lære meg. Ja. Men det finnes alltid et godt konditori i nærheten som har berlinerboller. Og det er jo kanskje de som er aller flinkest i det. Men det som er gøy da, at du valgte det i dag, for i dag er det solfest i Tromsø. Og 21. januar så spiser de alltid solboller, og det er disse her. Yes. Så fint du har lagd de. Ja, vi får nå se. Og så er det jo deilig med vanilje. Jeg elsker vanilje. Vaniljekrem er det beste. Og du var jo, for Alexander sto jo først på andre siden av Wenche der, men da dyttet du han vekk, for du var litt redd for det du har i bolla der. Ja, han sa at hvis det skjer noe med han, så kommer moren hans og blir litt sint på meg. Nei, det er veldig redd for dette her er frityr. Og når du steker i frityr, så skal du alltid ha et lokk ved siden av, så hvis det begynner å brenne, skal du ikke gjøre noe annet, du skal legge lokk over og dempe det. Og så er det litt fuktighet inni seg her sånn, så det kan slå ut, derfor så skal vi være forsiktige. Nei, du har ikke det, nei. Så jeg vil ha Bettan og Alexander litt unna denne gryta i dag. Vi holder oss litt unna. Men skal vi ta og... Kan godt begynne å trille litt. Dere kan begynne så vidt med arbeidet, for vi skal til en liten reklamepause, og så skal vi fortsette arbeidet etter pausen. Da skal vi også få besøk av Navid, som dere kanskje så på Norske Talenter. Han skal danse blant annet oppå denne kjøkkenøya, så om han kommer til å ødelegge alle de flotte solbollene vi lager, det vet jeg ikke. Men Det blir kult i så fall. jeg tror han vet vel hva han gjør, tror dere ikke det? Ja, tror det. Ja. Han skal i hvert fall danse og fortelle historien sin. Han har nemlig fått 1 million kroner av Norsk kulturråd for å sette opp en forestilling om sitt eget liv. Vi skal snakke med Navid etter pausen, så skal vi se hvor gode... Det ser litt ut som kroppkaker, eller sånn ball, som vi sier. Potetball. Ja, men det er litt søtere enn potetball. Men først dere, så må vi få litt musikk. Superfamily, gruppe fra Moss, ut med en ny plate. De skal spille låta The Radio. I dag har jeg fått gode hjelpere i kjøkkenet. Bettan og Alexander, kan det være bedre? Og Alexander, han har virkelig utfordret meg i dag med å bake berlinerboller. Det er noe jeg ikke kan. For jeg prøver å lære da. Ja, det må jeg lære. Dette er ikke noe du gjør sånn veldig raskt en kveld. Du bør nok planlegge litt. Hvis ikke så må du ha med Bettan og meg som sånne hjelpere da. Det er kanskje ikke det du skal gjøre når du har date da. Ja, planlegges. Det kan du gjøre. Dere skal ut på turné. Ja. Nå, dere startet i Drammen, og så neste stopp nå, det er... Jessheim. Jessheim, altså Askim, Ski, og jeg gleder meg til hva jeg kan. Skien. Du har lært hele turnéruta ut. Jeg gleder meg til hver eneste... Så bra. Trondheim, Olavshallen og så Det videre. er det vi gjorde i Tønsberg i sommer. Riktig, ja. Så da var jeg så dere, det er fantastisk. Ja. Takk. Men Alexander, når du er ute sånn, hvordan blir maten da? Er det sånn når du kommer inn på et konditori, og det ligger en sånn stor stabel med berlinerboller, klarer du å la være? Det ser jo ikke ut som du overspiser det. Men la være, hørtes da jo negativt. Man skal jo liksom, de byr jo på seg selv, og da skal man kjøpe dem. Ja, det er sant. Og det er enda morsommere å lage dem. Jeg aner ikke hvordan, ikke sant? Da tenkte jeg Bettan kunne vise deg, for Bettan du er en dreven baker. Ja, så, jeg skal ikke skryte på meg det. Men jeg synes det er gøy å prøve i hvert fall. Dette Og alltid gøy å lære seg noe nytt. Vi tar deigen det er en sånn vanlig gjærdeig, men pluss at det er egg i den. Oppskriften ligger ute på våre nettsider. Det er 100 gram med smør, og så er det 2 dl melk, så du bare smelter smøret, tilsetter melken, egg, hvetemel, bakepulver, vaniljesukker, litt kardemomme og gjær. Så den er litt mer egg i en vanlig bolledeig. Ja, det kjenner jeg jo litt. Og den er litt tyngre, kjenner du også, å jobbe med. Da skal vi se, Kunsten er å ikke lage de for store, Bettan, fordi at jeg laget noen sånne kjempeversjoner, og det blir vanskelig å steke. Det er litt turnéboller du har laget da. Ja, det er bare hele dagen, minst. Den er for stor. Ja. Kanskje er den veldig fin, det er en veldig fin størrelse. Den skal du få rulle mellom dine vakre hender. Og da blir jeg nervøs, og da sier mor man må vaske hendene, ikke sant? Ja, flott, kjempefint. Oi, han er godt opplært. Veldig bra. Han har en god mor. Ja, det forstår jeg. Det sitter en stolt mor. Så skal vi se, da lager vi cirka den størrelsen. Den størrelsen, kjempefint.
Det må være sånn at vi får plass til litt fyll inni. For berlinerboller så skal det jo være fyll i bollene. Vanilje. Ja, Det er det beste jeg Det er vet. det beste du får. Ja. Hva vil du, Alexander? Vanilje eller kardemomme? Nei, eller bringebær. Definitivt bringebær Ja. først, altså. Det kan hende, og når du skal trille den, jeg vet det er Ja, lite. har du. Det Og kan du være trille læremester. betyr å egentlig bare Det bare kose ruller litt sånn. med den. Ja, Ja. Ja, ok. så du Helt får en, riktig. ja. Så du Den får var en litt rund, fin liten. ball. Kanskje du må ha litt mer, så du får fyll i den. Men jeg ser sånn stekemessig sett, så er det fordel at den ikke er for stor, fordi da tar det veldig lang tid. Kanskje den er grei. Ja. Klarer du å Tar få du litt det? fyll i den? Skal vi se. Uten at det blir veldig klissete. Når vi steker, så skal vi steke i enten smult eller en Lite nøytral hull, olje. Ikke går et lite hull, ja? Er det greit? Ja, Eller nesten du må nok litt lite? jeg tror du må litt større. Og så er jeg redd for at det renner litt ut. Det er derfor mine boller endte å bli så store. Fordi Skal at vi se. jeg... Litt altså, sånn, da. Ja, veldig fint. Så prøver vi Som med litt vanilje. Ja, Litt mye, kanskje. jeg tror det må enda Nå er det mindre. liksom sånn alle skrekk og dumme seg ut på TV, ikke sant? Men jeg får jo ikke like fin som Nå får jeg så, nå Ja, men begynner de jeg her skal ese få- etterpå, Alexander, så de gjør ingenting. å litt, ja, men jeg er klar, hvordan skal man lage hull i den? Bare trykke litt med fingeren sånn. Se, ikke gjennom. Å ja! Og så skal blir den inni smultring. der òg, ja. Da blir det smultring. Ja, det skjønner jeg. Og så Ok. skal du få den... Det her er jo helt fantastisk. Se. Du forstår hvorfor man i industrien ikke bruker Fiolinister. håndmakt, dette her. Ja, det òg. At de går på maskiner isteden. Skal vi se, dette var litt knulete, men Ja. det skal gå. Vet du hva? Takk og velkommen i klubben til dere. Nå står jeg her veldig stolt og bare steker. Den skal liksom inn i bollen Ja, her. men jeg Ja, tror nå kanskje er den at... her, vet du. Er du der? Ja, men klarer du også å få den tett? Ja, Jeg tror kanskje jeg var litt Jeg liten. tror, vet du hva? Hvis man triller, så gjør man litt men sånn. vi kan jukse litt. Grann. Ja. Se her, Og så så vi legger må vi inn- gjøre sånn Så åpning. legger vi litt, og så tar vi bare også Ja. bretter rundt på denne måten her. Sånn. Eller så kan man ta Dette var Så bedre. skjøter du på litt, ikke sant? Sånn. Det var bedre. Ja, Der. se hva jeg gjør nå. Sånn. Bettan. Dere er kjempeflinke. Ja, veldig. Eller så kan vi steke de bare med syltetøy på toppen. Vet du, Alexander. Det går an, Det også. som er veldig fint da, for alle seere, er at selv hvis ikke formen blir bra, så smaker det godt uansett. Ja. Det er, Det er sant. Men man spiser jo litt med øynene nå, da. Ja. ja. Nå skal ja, vi se. det skal jeg love deg. Nå fikk du en sånn. Litt. Skal vi se, Alex, skal du få en litt sånn større versjon her nå, Alexander. Sånn. Se her. Se hva, se Ja, her. se der. Ja, der, ja. Hvis du Det legger er som de der Alien-filmene. Hvis du legger den fort ned nå, så er det ingen som ser at det tyter Se. litt under. Der Ja. har vi en til. Så der har du en til som du kan har du en, legge på. Rybak. Der har vi en til. Og når vi skal steke nå, så etter at de er formet ferdig nå av Bettan og Alexander, så skal det settes til heving. Deigen første gang, den skal også heves i en ca. 50 minutter. Og så skal den stå til etterheving en 20 minutter før de begynner å steke. Og da har du olje, nøytral olje, ikke olivenolje eller smult. Og så legger du disse bollene over, og det er da det er en fordel at de ikke er for store. Hvilken olje skal du ha, sa du? En nøytral olje, Nøytral. solsikkeolje eller en soyaolje. Helst ikke olivenolje. Ikke, nei, for Nei, ikke med smak. Nei, helt riktig. Sånne berlinerboller med smak av olivenolje, jeg vet ikke hvordan det hadde vært. Det Ja. vil vi ikke ha. Og så, hvis oljen er for varm, så vil det være rå i midten, og da kan jeg vise dere hvordan det blir da. Så her var jeg litt kjapp. Den ser jo fin ut utenpå, men så blir den sånn inni. Og det skal den ikke være i det hele tatt, for den er helt rå. Så da har den stekt litt for lite. Så det er bedre å ha lav temperatur her, at det tar litt tid. Sånn. Skal du Så ha en så liten flinke dere er. klump Når dere ikke er på turné, så kan dere gjerne komme og ta en liten sånn kjøkkentjeneste hos meg. Gjerne. Ja, de hjelper til. Ja, veldig. Vi skulle ha klart å lage litt av hvert. Alexander òg. Ja, Hva skal jeg si, Alexander tror jeg klarer det meste. Han har en vilje og en Bare om man forbereder Han er seg godt. positiv. Det er veldig viktig. positiv Ja, det er til det sant. meste. Men du og Wenche, du var jo litt usikker. Jeg sier at jeg gjør det jeg ikke kan, og jeg er ikke sånn helt happy med... Kanskje hvis jeg fortsetter med dette her, så lærer jeg sakte, men sikkert. Og det er sikkert noen av seerne våre som har noen kjempegode tips, og spesielt på størrelsen. Det vil si at hvis du har halvparten så store, ikke vært så lat, så går det veldig bra. God morgen. Jeg kan fremdeles si god morgen. Jeg føler det er litt sånn Ja, selv om det er god middagstider for formiddag, oss, så er det men, morgen for de fleste ja. andre. Sånn er det. Denne mandagen i hvert fall. Vi har fått veldig staselige gjester. De har jo fulgt oss gjennom sendingen. Vært litt sånn læregutter og piker på Dum. Jeg er pike, og de er Ja. gutter. Du har vært hos Finn. Har du lært noe om blomster i dag? Ja, veldig mye egentlig. Og det var veldig godt, for at jeg får jo mye buketter og sånt, så det er liksom greit å ha det på stell. Når jeg kommer hjem, så skal jeg, hvis det er vått rundt, altså hvis jeg har sånn klut rundt, så kan jeg sette det rett i vase, men ikke ha for mye vann i. Og så hvis det ikke er klut rundt, så må man kutte.
Wow, så Det bra. er jo Nå har veldig jeg bra lært tips. mye. Alexander og Bettan har jo hjulpet Wenche med å lage berlinerboller. Alexander hadde aldri gjort det før. Har litt å... Se for et Men Alexander resultat. blir sikkert veldig glad hvis du smaker den likevel, Didrik. Ja, men jeg har jo spist så mye allerede. Selvfølgelig. Altså, jeg må jo smake. Skal vi se. Skal alle se på noe da mens jeg smaker? Ja, nå skal alle se på når du smaker. Alexander, Du må jo få Jeg en. vet jo hvordan det smaker. Du må jo få Ja, en. dere har vært flinke, i hvert fall, det kan vi si med sikkerhet. Men det Nei, er jo... forresten, jeg kan ikke ta, jeg skal spille Ja, du skal litt spille. trådlutt. Ja. Men det er jo Du ikke skal noe spille en enkel sak å gjøre hjemme, men det er veldig morsomt hvis man er interessert i å lage noe vanskelig. Du må sette av en da. Ja, du må sette av en dag. ja, flinke var dere, og du nevnte her at du skulle spille en trudelutt. Og da lurer jeg på, for det er jo derfor dere er her, for dere hadde sommershow i Tønsberg i sommer, og nå skal dere ut på turné. Hadde premiere i Drammen. Jeg var også for blomster og boller. Ja, ikke sant. Men Jeg liker å synge sammen. liker å synge sammen. Og vi fikk høre litt grann i stad. Jeg har litt lyst til å Ja, Kan ikke vi dere gjør bare det sette i samme gang som at vi dere får en hørte i liten stad, smakebit? Vi tar den samme. Starter du, Didrik? She gets too hungry for dinner at 8. She loves the theater and never comes late. She never bothered with people she'd hate. That's why the lady is a tramp. She likes the free, fresh wind in her hair. Life without care. I'm broke, it's out. Hey, it's California, it's cold and it's damp. That's why the ladies. That's why the ladies. That's why the ladies are tramp. Oh, yeah. Ja, det lover godt for showet som også nå er på turné rundt omkring i landet. Dere jobbet selvfølgelig da sammen i sommer, så skjøv dere vekk Didrik en stund, og så dro dere på juleturné. Ja, det er han som skjøv oss vekk, og så var det Det var sånn det var. Edvard Hansen som er han, og så var det vi to på tur, og nå er vi reunited, som man sier på norsk. Og det er vi glad for. Ja, vi også. Det er veldig, veldig hyggelig. Og vi skal til flotte konserthus rundt omkring. Ålesund, Trondheim, Bergen, Stavanger. Jeg ble veldig sånn positivt overrasket når jeg så den turnéplanen. Jeg bare, oi, jøss, skal vi dit? Og der, Ja. oi, der, og der, og der, På oi. Oslo konserthus avslutter vi 8. februar. Ja, det blir veldig kult, da. Så Ja, vi gleder oss. Vi kjenner publikummet vårt og vet hva de vil ha, ja, kan man si. det Dere kan er vi ikke ta. lei av hverandre, dere da? Dere Nei. to? Nei, Nei. Nei. det er gøy. For jeg kommer inn som en sånn slags Buffer? ja, og liksom bare løser opp alt. Og hver gang det er et eller annet, så er det jo altså det er jo der det på en måte foregår. Da kommer jeg inn på en måte i midten her sånn. Så konflikten er mellom de to? Nei, det er jo Nei, ikke det er mer sånn hvis vi men- trenger en kaffe og sånt. Så kommer jeg inn og så bare Hei, her, nå er vi litt stressa, dere. Nå roer vi oss ned med en deilig kopp kaffe også. Og så løser alt seg. Nå kan dere bruke den til blomstene, forresten. Ja. Ja, Nei, men du det kan er bruke oss til fint. boller. Alle, vi sklir så godt inn i hverandres Yes. musikalske Verden. verdener. Det er så fint. Og det er det som er så gøy med denne trioen også. Det er sangmessig, spillmessig og Ja. låter og Allsidig konsert er historie. det. Og alt kan man blande. Men felles for dere tre, altså dere er jo veldig nært knytta til Grand Prix. Ja, vi har tre. tross alt vunnet det. Faktisk. Alle tre. Alle tre. Ja, vi- Får vi noe gjensyn med Grand Prix-slagere på showet, eller? Ja, får vi det. Skulle tro det. Ja. Jeg har laga litt kult rundt det, og så får man Ja, vi også vil liksom overraske publikum. Vi vil at de skal få akkurat det de venter, men også at gjør de det på den måten. En Så at de liten får en twist. skikkelig smil om munnen når de går ut. Det blir på en måte ikke Grand Prix-slager over en lav sko. På en måte. Det er ikke Nei. så mye. Det er jo ikke et Grand Prix-show. Nei. I den forstand, Elisabeth er men det er klart høysko. at men publikum jeg tenker at publikum får det de forventer, pluss litt til, da. Jeg får litt opera og litt fra den siden som vi blander oss opp i, og så er det litt klassisk, og så er det Og alt det litt andre de forventer. folkemusikk og litt fine tekster og litt humor og litt av hvert. Men Didrik, det er ikke sånn at da Bettan og Alexander sitter på bakrommet før dere skal på og snakker om sånn Jeg husker da vi vant den internasjonale Melodi Grand Prix-finalen. Jeg sitter mye aleine og griner. Ja. Men han kommer seg. Ja. Godt. Ja, så dere hoverer ikke? Didrik kommer i den Hoverer fineste ikke. bilen, da. For å si det sånn. Hvem er sjefen i gruppa? Det er ikke så mye sjef her. Nei. Nei? Det fins ikke Men de sånn. gamle er eldst, på en måte. da. Ja, og de Det yngre er jo noe med det. Ja, så det er en slags sjef likevel. Så implisitt Ja, lady nei, in altså, chat det er, der. men jeg syns det er viktig at vi
At vi på en måte vi har jo en sånn policy at det er noe med erfaring. Vi hører på storesøster. Ja. Og så er det en annen ting. Jeg merker litt forskjellen på når jeg begynte og nå, og de sitter veldig mye på nett under prøver og sånn, så vi må liksom vi må si fra. Nå legger vi mobiltelefonen i veska. Ja. Ja, hun har blitt tatt, hun også. Ja da. Men det er en annen sånn tradisjon. Ja, ikke sant? Ja. Men altså, det er jo sånn, man skulle kanskje tro at ikke sant, det er dere som er de viltre, men så har vi liksom fått på øret at den mest gærne av dere er jo deg, Bettan. Ja, kanskje. Det er hun som har fått oss til å være viltre, på en måte. Ja. Jo da. Hva er det gærenheten hennes ligger i? Ja? Ja, hva er Det det? får man på en måte se på konserten, Ja. altså. Det kommer fram på scenen, ja. altså. Ja. Der er det folk som betaler for billettene, og da skal Men Bettan er jo en Måtte vi showgirl, røpe og hun har jo veldig mye å spille på. Både musikalsk og sånn artistisk. Så det kommer veldig mye morsomme ting, og det er jo helst, altså når vi har prøver, som de morsomhetene ofte kommer fram, Ja. så mye av Det er det er sikkert jo, det må vi mye gjøre av det på er jo på en konserten måte, mye av det skal skånes for den vanlige publikummer. Ja. Men vi får se et veldig fint spekter av alle oss tre på konserten. Altså. Det er veldig hyggelig. Må ikke røpe noe, da. Nå når dere er på turné, får dere komme litt innom Grand Prix igjen, for du er jo broren din er med, stemmer ikke det? Herregud, det var... Gratulerer til broren din. Takk. Ja. Det var stort, altså. Ja, det var det. Altså, jeg merket jo at jeg fikk skikkelig sånne nerver. Jeg hadde konsert selv oppe i Humlevik på lørdagen, og gikk jo på scenen akkurat samtidig sånn cirka som broderen. Og jeg merket at jeg var så nervøs, altså. Ja. Og så var det liksom de 2 første var ropt opp, og så var det bare 1 plass igjen. Tenkte jeg liksom ja. Så det var utrolig spennende, og det blir morsomt å følge han videre. Man merker liksom Soli Tangen-talentet i lillebror også. Ja. Gir du noen gode råd, eller? Jeg bare tenker sånn, ha det gøy og kos deg, liksom. Det er nå han får oppleve det. Så har det vel gått noen rykter i avisen om at du, Alexander, også skrev en låt til Årets Grand Prix, men det kan du kanskje ikke De bekrefte? beste ryktene hittil, synes jeg. Men det er jo gøy å følge med på alt som er av Grand Prix og Emil, og vi får vel bytte ut Didrik med Emil til Ja, neste... det kan vi gjøre. Ja, men Aldri. Nei. nå som dere 3 er Grand Prix-erfarne og har show sammen, skal vi ikke få en ny sånn Grand Prix-gruppetrio Jo, vi får det på konserten. på konserten? Det er noe som skal være eksklusivt også. Ja. Men det er jo altså sånn at når 3 mennesker på en måte møtes, skal jobbe sammen, med vidt forskjellige liv og forskjellige sjangere, hva er det liksom med dere 3 som gjør at 1, dere trives godt sammen, og 2, at showet blir en suksess, tror dere? Det er vel, hva skal man si, det er jo for det første, jeg tror vi rekker ut til folket. Folk har en slags identitet på oss. Og innbyrdes så liker vi å dele. Ja, vi er rause mot hverandre. Vi prøver ikke å finne liksom hvem er det som styrer. Vi hører på hverandre hele tiden. Det er kjempegøy. Så er det en blanding i repertoaret som jeg tror fenger det store publikummet. Så... Ja, vi er litt like også. Vi er litt forskjellige, men veldig like. Særlig Bettan. Bettan er likest. Ja. Vi må bare ønske dere lykke til på turneen, som ender altså i Oslo Konserthus, og datoen var 8. februar. 8. Veldig hyggelig februar. hvis dere kommer da. Ja. Men før det så skal dere altså rundt omkring i landet, blant annet i Olavshallen, i Trondheim og overalt. Og jeg sender Overalt. Jessam er først. Tusen takk for at dere kom.